holdt på å falle i trappen. På å falle i trappen etter. Jeg trodde det var trinn til. Og likevel jeg gikk rett ned i kneskålen og knuste kneskålen og døde. Av smerten selvfølgelig. Jeg vet ikke om jeg har følt, men det begynte med at jeg var på Twitter. Jeg er mye på Twitter, jeg liker Twitter. Det er mye ræv der, og diskusjoner der er helt håpløst, men det er mange som linker til interessante saker, og det desidert gøyeste nå er jo selvfølgelig at Trump-kampanjen holdt en pressekonferanse et veldig merkelig sted. Og det er, altså det er jo tre det er hovedteorier her på hvordan det skal skje. Men de har altså holdt en pressekonferanse på... jeg husker jeg så Rudy Giuliani som så ut som en vekkelsesprest, stod og gjør narr av Joe Biden, og så sa han sånne rare ting som at valg blir ikke avgjort i media, valg blir avgjort i høyesterett eller i rettslokalene. Som vel ikke er helt sant, er det det? Blir ikke valg bare avgjort? Ikke det selve valget, ikke det kun det. Og så hvis det er noe ekstraordinært, så går det til stats... så går det inn i rettsapparatet til hver enkelt stat, sånn som i var det 2000 Bush og Al Gore? Er det 20 år siden? Det føles mye nærmere. Helvete, folk har utdannet seg som var født etter dette her greiene her. Det er galskap. Og når jeg ser utdannelse, selvfølgelig utdannelse som snekker eller tapetserer. Men det er en utdannelse det også. Jeg snakker om en langvarig master fra Handelshøyskolen. Men det er galskap. Det er galskap hvordan tiden går. Men jeg husker jo... jeg husker jo den gangen, det var jo ganske drøyt at Bush vant valget med at staten som hans bror styrte bestemte at, vet du hva, vi sier det var mest stemmer til Bush, og så kaster vi masse stemmer. Og vi vet jo egentlig ikke helt, for jeg har aldri helt satt meg inn skikkelig i det der greiene der, men det var litt sånn snuskete. Og nok et eksempel på at er det noen som fjusker i amerikansk politikk, så er det selvfølgelig republikanerne. Jeg tror det er derfor de hele tiden tror at demokraterne hele tiden fjusker, for de gjør alt som står i sin makt til å fjuske. Så de bare tar det for gitt at motstanderne bare sånn, de fjusker sikkert like mye som de tror ikke de fjusker. De fjusker sikkert mer, de er jo en satanisk kult av pedofile, som fortsatt er en mulighet, og fortsatt er tidenes M. Night Shyamalan av avslutningsavsløring. Helvete, det var gøy. Hvis det viste seg at, vet du hva? Nå har vi billig bevis, og vi har sikre bevis, og vi har, det var faktisk en kjelleretasje på den pizzagate, de hadde bare murt den igjen når han galdingen kom. Så jeg har mange referanser som ikke alle tar her, men jeg er mye på internett, og jeg liker veldig godt konspirasjonsteorier. Jeg synes det er kjempegøy å underholde, og selvfølgelig helt galskap å tro på. Men, dette er ikke en konspirasjon, dette skjedde jo foran øynene våre. Jeg så at Rudy Giuliani, jeg synes jo han sto et merkelig sted, men det er Rudy Giuliani, så gal han litt. Og du vant med at han står alltid på gaten og snakker, føler jeg. Når han var guvernør eller borgermester i New York, så står han alltid på, over borgermester, så står han alltid på, jeg føler han sto mye på gaten. Han er en gategutt. Og så står han oppe på gaten og er gal, pressekonferanse i regi av Trump, ja, teamet rundt Trump da. Og så er det en som vi legger ut et bilde fra litt lenger fra da, og så ser det veldig corny ut, for det han står på er en parkeringsplass utenfor et landskapsfirma som heter Four Seasons Landscape Limited, eller et eller annet i den duren der. De driver med landskap, de kan asfaltere veier, de brolegger, de gjør mye sånt arbeid, da. Litt sånn større jobber for firma og sånn. Så det er ingen som helst sammenheng med valget, med Trump, det er ikke en, jeg har vært inne og sjekket Facebook-siden, ikke noen utpreget pro-Trump-side, jeg vet ikke om de var for eller mot, det virker ikke så de lener den ene eller den andre veien. Og så er det da teorier på hvorfor holder Trump-kampanjen, en pressekonferanse der. Hvorfor i alle dager står de på en parkeringsplass
Og holder han og innkaller til en pressekonferanse. Hele pressen kommer der. Masse seriøse TV-kanaler, masse useriøse. Masse småkanaler, utlandske. Alle kommer. Det er en enorm presseoppbud der. Det er svær mediegreie. Og så det er det ikke plass til alle engang. Og så står de bare inne på en sånn parkeringsplass. Jeg vet ikke om noen har vært på en sånn Binders, eller noe sånn lignende. Staples. Altså, det er en sånn type forretning da. En som ligger liksom litt sånn utenfor, kanskje i en industripark. Ved siden av denne forretningen så ligger det et sted som selger dildoer og pornolitteratur. Og andre siden av gaten er det krematorium. Det er liksom, det er en industriell zone da. Der det tydeligvis er, her er det litt billigere å leie. Hvis du skal ha varelager og sånn, så leier du her, litt sånn utenfor bykjernen. Hvorfor har de det der? Og teorien er jo at de har booket feil. De skulle booke Four Seasons. En eller annen har fått jobben. De er så inkompetente at de har booket feil. Som jeg liksom tenker at er veldig vanskelig. For det heter ikke Four Seasons Motel. Eller noe. Det heter noe helt annet. De begynner med Four Seasons. Altså, du kan ikke bare la autoutfylling gjøre alt. Du kan ikke bare autoutfylle, og så bare, ja, sikkert, bare autoutfyll resten. Bare, vi skal ha en pressekonferanse. Jeg vet ikke hvor avansert blir autoutfyll, egentlig. Jeg tror ikke han kan utfylle alt for det. Du må jo fysisk gjøre ting. Ellers har de ringt, og så jeg tenker at de har ringt, og den samtalen må jo ha vært veldig, hvis det er det som skjedde, hvis alternativ A har skjedd, at de skulle booke Four Seasons, de har booket feil. Det er en som har fått ansvaret, han har ringt, han trodde han ringte til Four Seasons, han har ringt, han har ikke fulgt helt med seg, som de sa, Four Seasons Landscaping Unlimited, eller kanskje de bare har sagt Four Seasons, men på et eller annet tidspunkt i den samtalen, så må det ha kommet frem at, eller det bør i hvert fall ha kommet frem at, er du sikker på at du har ringt rett? Hva mener du, bukke et rom? Vi har ikke et rom, du kan forstå ut, vil du stå inne i lageren, der er det masse gressklippere. Men du vil ikke stå med gressklipperne. Hvorfor på et eller annet tidspunkt er det ingen som sier sånn gressklipper? Hvor har jeg kommet egentlig? Har jeg kommet til et landskapsfirma eller? Four Seasons Hotel? Åja, ok, da har jeg ringt feil. Eller er bare alle i denne situasjonen, har de bare strippet vekk alle som har noe som helst form for nyanser i seg? Noe som helst form for selvkritikk? Noe som helst form for skam? Da, at det er sånn, åja, da har jeg sikkert ringt feil. Alle i denne administrasjonen bare sånn, nei, jeg mente å gjøre dette. Jeg mente å gjøre det, så vil jeg gjøre, jo da, 4 om natten. Nei, jeg skal ikke ha middag klokken 4 om dagen. Jeg mente AM, ja, gi meg, vi skal ha middag for 8, midt på natten klokken 4. Ja, det er da vi spiser middag. Helvete. Nei, det er, altså, enten har de gjort den feilen der da, at de har forvekslet hotellet. Den andre teorien er at Trump har utpersonert at de skal ha pressekonferanse på Four Seasons. De har benektet det, sagt det er ingen bookinger, og de kommer ikke til å ha pressekonferanse her. Og så i panikk, så det blir sånn, da må vi ta det neste, hva er det neste? Og så har de bare ringt alle som har noe som helst Four Seasons i navnet, og de eneste som tok telefonen var landscaping. Jeg vet ikke, det er alternativ 2. At Trump har bare, jeg vil ha det der, så jeg bare skriver at vi har det der, så fikser dere resten. Og de er selvfølgelig for redde til å si, kan ikke vi bare høre om det går greit først? Ingen som tør å si det. Så hvordan i helvete skal de klare å overvise han om at han er tapt? Det er mange som sier, jeg vil gjerne være det. Men jeg tror ingen som er nær han har lyst til å være det. Det er veldig mange som er utenfor den indre sirkelen, så de har lyst til å være det. Scaramucci og de der, sikkert Fauci, så jeg hadde lyst til å gå inn der. Han er jo vant til å gi han nyheter som han ikke liker. Han er jo den eneste som tør det, men jeg tror det er veldig få som tør det. Den tredje er jo alternativet. Og det kan være, det er flere alternativer. Men det tredje, sånn som jeg ser det, er at de faktisk ville ha pressekonferansen der. Og det er på en måte det verste alternativet. At de bevisst har lagt pressekonferansen på en parkeringsplass. På en parkeringsplass utenfor en landskapsforretning. Så ikke har noe... Hadde de laget amerikanske flagg eller amerikanske kapser? Jeg vet ikke. Hadde de i hvert fall hatt noe? Hadde det vært den putefabrikken til den der putemann, MyPillow-fyren som liker Trump? Nei, det er bare dårlige forslag.
Alltså det är bara Ladian bevisst där mellan ett krematorium och en dildo butik som säljer vuxen litteratur. Alltså det är det dåligaste. För det skönte vis Anna Solberg hade lagt en presskonferens till Lagun för exempel. Lagun är ett köpcenter utanför Bergen. Hon är från fan då, kanske hon ville sända ut några signaler. Det var ett dåligt signal, men det höjer det. Jag syns det är ganska skit. Men detta här ger liksom, hade det varit en Walmart eller hade det varit ett land bedrift som stöttet han var ute i hårt vär så han skulle liksom ge. Alltså det var de har ingenting med väntar och sånt att göra. Jag bara, är det denne organisation folk vill fortsatt ska styra landet? Bara på bakgrund av den pressekonferensen så borde ju alla supportarna bara sån okej, detta var för dumt. Eller har QAnon läckt detta? QAnon tipset om det? För jag ser Lysglimt igen på Twitter. Lysglimt, jag vet inte om jag vet han det, men han heter väl Hans Lysglimt eller sånt. Han är ledare för partiet Alliansen. Det är sådana partier som ja, det är ett av de partierna som vill ställa upp alla de andra politikerna och skjuta de för landsförräderi. För de är med i en global sammansvärgelse för att ja, jag vet inte helt. Ge oss det ögle folk eller det är galskap då. Det är galskap. Beklagar den snusningen. Jag är tatt. Jag ska ta fuckings signat mig upp den fuckings coronatest. Så ja, jag beklagar. Jag är lite tatt i näsen. Jag snusar lite. Jag har nettopp påfallit i trappen och jag håller på att dö. Det var ju i trappen, det var rätta trappen. Jag trodde trappen var längre. Det var därför jag trodde att falla. Jag märker nog att sympatin för mig själv försvant från mitt egen sympatibehållning. Så det är lite mycket att kräva att det ska ha sympati för mig här. Men jag är lite tätt i näsen och är ganska säker på att jag inte har covid. Men så gick jag in på Bergen kommun och du kan visst nog bara beställa gratis test hvis du har någon symptomer. För hvis du ska ha, för exempel hvis du ska ut på en plattform så måste du säkert ha en covid-test eller hvis du ska göra ditt och datten så måste du säkert ha en covid-test. Men allt vi vanliga dödliga tränger är en lite symptomer. Jag har googlat de symptomer, är svaga symptomer. Det är liksom tätt i näsen, lite rusk i halsen. Jag føler att jag måste lyga lite när jag kommer här och det måste ärligt innrömma det jag tänkte göra. Imorgon runt 8 så kommer jag till att stå faktiskt i närheten av lagunen på Volvat där och lyga. Lyga på med symptomer för att liksom rättfärdiggöra att jag kommer där på en gratis test. Men jag är samman med en som har lite hälsoangst och det är bara för att betrygga. Jag måste betrygga. Och min mor har fått en svineklapp. Nej, dessvärre. Nu har hon inte fått en svineklapp. Nu har hon inte fått en griseklapp. Nu har fått en kalveklapp. Som hörs väldigt poscht ut, så att säga. Väldigt sån, hon har opererat i hjärtat och så har de byttet ut den klaffen. Hon trodde de köddat. Det var en väninne som sa, där sätter de väl in en sån svineklaff, en sån griseklaff. Och hon bara, ja det är säkert. Nej, seriöst, det är det de gör nu. De sätter, för så lagde de det kunstigt, men nu brukar de ett annat dyr. Och jag är med och hoppas självklart att det dyret ligger på laken och vi ska spisa på julaften. Men mest sannolikt så gör de inte det. För det är av en märklig grund väldigt bizarr och lite äckelt att göra. Men att bara dräpa det för klaffen, det är helt rätt. Vi kastar resten. Världen, varför är vi på väg ut för stupa? Som vi har sagt i alla år, slut att säga det. Allt i den här, civilisation. Nu är det slut, civilisation, allt bryter samman. Det har vi alltid sagt. Vi sa det på 80-talet, vi har sagt det genom alla tider. Har vi sagt det, slut att tulla. Vi ska ha fört år 2000 år. Och nu kommer till jorden till att gå under. Varför det att vi har bestämt att detta år är år 2000? Jag tror inte det är en gud eller vetenskap fungerar. Och hvis inte det fungerar på någon av de planer, vilket fans planer det ska fungera på då? Jag tror inte det är sånt mystiskt plan fungerar. Inte ett magiskt plan igen. Det måste vara något mer magiskt än det. Där ger jag i alla fall mer cred till Maja Indianer 2012. För det var i alla fall lite som fancy. 2020. Mycket högre årstal. Men det var det ingen som sa. Det var ingen som sa att det skulle komma en pandemi nu. Det var ingen som förutsåg. Q. Varför sa du ingenting om det, Q? Din jävla nepe. Nu är det så många på internet av de gale konspirationsgale som där ibland Lysglimt som är bara, vet du vad? Trumpen och de fantastiska 3D-schackspelarna som lurar alla hela tiden.
som holder pressekonferanser på parkeringsplasser på grunn av uante dumme grunner. Så de, den gjengen med komplett idioter, de har bare holdt hele eliten, alle, de har holdt alle for nar, hele valget var bare en felle, det var en felle. Dette er seriøse teorier. Nå på mandag kommer det til å bli avslørt, eller tirsdag, eller onsdag, eller sannsynligvis litt senere, eller aldri. Men det kommer, det er alltid det, det kommer, bare vent 4 dager, 3 dager, 2 år, 4 år, 6 år, 9 år, 8 år, det skjedde for 12 år siden. Det er veldig mye, de forklarer ting som skjedde for 12 år siden, og så legger de hele tiden opp til at noe skal skje, veldig sånn nærliggende, det er rett rundt hjørnet. Det, ingenting av det skjer, men de forklarer ting som skjedde for 4 år siden, det for å passe inn i narrativet sitt. Nei, det er mye, mye sykt, og ja, jeg synes jo det er pinlig. Jeg hadde jo forhåpninger til Trump, ikke at jeg noensinne likte han, men jeg tenkte, vet du hva, jeg håper i hvert fall, jeg har ikke noe særlig tro på det, men jeg håper at han prøver sitt beste på å bli, liksom, at han har så stolthet i det, at jeg skal vise dem, jeg skal faen meg, jeg skal jobbe ræven av meg, jeg skal jobbe hele tiden på å bare bygge opp USA, og det skal bli sånn, spille golf hele året, helt ute og kjører, og han har sikkert gjennomført mye, men når du får liksom økonomien til å gå og få i gang økonomien med bare fracking og oljeledninger som går gjennom indianereservater og innskrenke nasjonalpark, altså alt du gjør går utover fremtidige generasjoner, at du bare fuckings harver over ressursene du har. Du som må fiske, være fiskeriminister, så sier du bare sånn, du fiskere, fisk opp havet tomt. Og så bare sier du bare sånn, du, under meg så tjente vi 3 ganger så mye på fisk. Boom! Og så går du av, og så er det bare tomt. Det er ikke en bra økonomi. Og denne børsen, når den går opp eller ned, det har jo faen ingenting. Det er jo ingen verdier, det er det som irriterer meg med Oslo. Men så, det skapes ikke mer verdier i Oslo. Det skapes ingenting! Det er bare fjas! At jeg klipper hverandres hår, og selger latter til hverandre. Det hjelper ikke med økonomien opp i stratosfæren det. Det sysselsetter folk, og har noe, og jeg liker Oslo, jeg. Men ikke komme her og si at det skapes verdier der. Verdiene pumper vi opp av havet, og vi foredler det her på Vestlandet. Altså, mesteparten av verdiene skjer jo på fuckings på vestkysten. Altså kysten, selvfølgelig gjør det det. Det er jo havet vi lever av i Norge. Er du helt tufs, eller? Det er jo nord og her det skapes verdier. Og de få enklavene der det faktisk skapes noe i Norge, er jo faen meg oppe på Sunnmøre og sånn, med Ekornes og ja, pizzagene i Åsa er også sånn, jeg vet ikke hvor mye verdier det skapes i et land at vi selv spiser revet mat. Jeg tror ikke det er sånn verdier skapes. Det må jo, jeg har jo ingen peiling, så jeg føler på meg at Dr. Bergland hører ikke på, men han sitter nå alene og stirrer inn på fliser eller et eller annet sånt, og planlegger masse mord, eller hva noe han enn gjør, og drikker lunket vann, for det krever minst energi, og så får han en liten sånn spider-sense, og nå snakker Kristoffer om noe han ikke har peiling på, og det gjør jeg. Men jeg vil jo tro at den beste formen for å øke økonomien til et land er at du har et produkt som du selger til utlandet, så får du verdier fra utlandet inn i landet. Det må jo være sånn du øker verdiene. Eller er jeg bare dum? Det kan være dum, men det er i hvert fall sånn jeg ser for meg at verdier skapes. Det er sånn jeg baserer verden min på. Det er sånn jeg ser for meg at det skjer. Så hvorfor i det hele tatt snakker vi med noen som har peiling på det og spør om hvordan det egentlig skjer? Men hver gang jeg snakker med økonomer, så virker ikke de heller har helt peiling. Det virker ikke som noen har helt peiling. Ingen av de som spådde noe i finanskrisen, veldig få av de jeg kjenner virker som de er høyt oppe i ekspertisen. Jeg har forresten bestilt kopper. Det blir ikke disse koppene her, og det skal jeg være glad for, disse koppene her. Du ser jo selv, dere som ser på videoen her, at logoen skamfrest er veldig lite gul. Den skulle vært gulere, den er blass. Og det har allerede begynt å flasse av der det står svart svette og glunter juice. Men vi testet ut noen merch-kopper for en stund tilbake, og nå har jeg funnet et annet firma som jeg har bestilt fra. Jeg håper de kan gjøre logoen større, så jeg venter fortsatt med svar på det. Jeg fikk en sånn prøvekopp.
Men det er noen bambuskopper, og jeg gønnet på. Og bestilte alt for mye. Jeg vet ikke om jeg har plass til det. Så jeg håper folk bestiller. Det kan i hvert fall være en gøy ting. Og jeg håper folk tar det med seg, at det blir en sånn firmakopp. Greit nok, nå er de fleste firmaene hjemmebaserte på grunn av hjemmekontor, men når pandemien slipper taket og vaksinen begynner å fungere og flere av oss blir autister, så håper jeg at vi tar med oss koppen på firma, så har vi den i hyllen her med firma. Hvis du tør det, hvis du orker å ha den der skamfrelst gluntajuice-koppen som du hele tiden får spørsmål om. Men det tror jeg i hvert fall det er veldig få som kommer til å ta din kopp, for den er for spesiell. Jeg har vært i sånne firma, så jeg har ikke jobbet der, men jeg har vært hos andre som har leid kontorer, så har de sånn fellesareal og sånn, og så ender det med at du tar en kopp, og så tenker du, dette er sikkert noen som kopp, men fuck it, det står bare en firma-logo på den. Who cares? Det verste som kan skje er at en ser rart, men der er vi nordmenn veldig sånn, vi er ikke helt der at vi går strupen på andre, hvis de drikker din kopp. Men hvis de drikker gluntajuice skamfreskoppen, så går du faen meg rett bort. Og karate sparker de inn av igjen. Det tolererer ingen. Det vet jeg. Jeg kjenner mine fans. Men nå er jo alt lukket ned. Jeg planlegger litt etter litt å åpne opp for litt bodshow igjen. Jeg måtte jo stenge ned det prosjektet, for det tok for mye tid, og så begynte jeg å få faktisk jobber som betaler i mer enn kommentarer. Og vet du hva? Jeg prøvde å gå på Rema 1000, fikk en regning på 800 kroner, og sa jeg har 400 bodshow-kommentarer her på telefonen, skal jeg skalle. De så rart på meg, og jeg måtte betale med cash. Så du kommer ikke langt i dagens samfunn, kanskje en gang i fremtiden, når ting blir bedre, og Biden tar over makten, og Kina tar over verden, at vi da kan betale med likes og delinger, men det kan ikke vi nå. Så jeg måtte ta noen jobber, og alle de har selvfølgelig blitt kanslert. Jeg har ikke tjent det kroner, men jeg skulle ikke bare holde på med bortsett for. Helvetes jævla fadderuke. Jeg legger all skyld på de nå. Jeg har forsvart de før nå, jeg kastet de under bussen. Fadderuke. Det var dere som holdt i live koronaens drøm her i Norge om å bli et farlig virus. Og den drømmen lever fortsatt. Og nå er det far meg. Nå begynner det å bli alvorlig, for nå er det flere innlagte. Nå er det like mange innlagte som det var i april. Og de der smittetallene er helt inn i nye rekorder. Ja, vi tester mye mer, så vi vet hvem som blir smittet. Det skal vi far meg teste med nå. Men at folk blir innlagt, da begynner det å bli alvorlig. Og ja, det er fortsatt ganske kontroll i Norge. Og nei, det har ikke dødd urovekkende mange. Det er ikke spanske syken taller. Men det er spanske syken. At folk fortsatt ikke skjønner det er ganske så rart. Du må tenke på at spanske syken var for over 100 år siden, og vi var helt talentløse på det meste. Vi bodde mye trangere, og smitten gikk mye fortere, og det var helt kaos. Altså hadde denne pandemien kommet på den tiden, så hadde vi kalt det flaggermussuppen. Eller Kinasmitten, eller et eller annet. Vi hadde kalt det noe rasistisk nå. Da hadde vi kalt det Kung Flu. Da hadde bare blitt kjent som Kung Flu, og alle hadde sagt det. Og ingen hadde vært oransje. Det hadde vært det eneste positive. Men denne her, og jeg vet ikke helt talen om det er helt åpen, men vi har jo mye mer medisin, vi har jo mye mer peiling, vi har jo mye mer tiltak. Det er derfor folk ikke, for det vi gjør masse for det. Hva er det der argumentet med at det har dødd så få, at det dør så mange av influensa? Ja, og hvis vi hadde gjort like mye, gjør vi så mye mot influensa hvert år? Nei, men kanskje vi burde gjort mer. Kanskje vi burde vasket henne mer. Vet du, det verste jeg vet er folk som nekter å gå med maske, og så er det ikke renslig engang. For da fortjener du ikke å være med i samfunnet. Hvis du skal gå rundt og være Kari Jakkesson, skal du faen med være rent på henne. Hærne dine skal faen være faen med kokt om morgenen, Kari. Jeg så en video der hun gikk rundt på gaten og bare, ja, jeg ser jo det at det ligger lik overalt. Ingen har sagt at det ligger lik overalt. Hva er det for en bizarro verden du lever i? Er det ikke ille i USA at det har dødd 250.000? Er ikke det ille nok? Hvor mange må det dø i USA før vi skjønner at denne sykdommen er ganske ille? For i begynnelsen var det at det dør 50-60.000 i USA hvert år influensa. Og det har dødd 1000 til nå. Og nå er det 250.
Så det er 5 ganger verre enn vanlig influensa da. Og det med tiltak. Det det som så irriterende. Det jo med masse tiltak. Helvete heller. Skal ikke snakke mer om det. Men hva annet det å snakke om da? Brann, klubben i hjertet mitt. For en fadese å bli født i Bergen og heie på Brann. Altså. Og jeg kunne heide på andre lager som hadde vært mye verre å heie på. Men da hadde du i hvert fall ikke hatt et håp. Det er jo det som er med Brann. Du har et håp. Det derfor det er så irriterende å heie på United for tiden. For de var... De har jo kapasitet. De bør være der, men de ikke der. Åh, nå kommer Solskjær til å få sparken, sikkert. Nei, det er ganske så tristesen. Derfor er det alltid gøy å finne en ny serie. Og jeg har funnet en ny serie som faktisk går på YouTube-premium av alle steder. Jeg leste at den skulle komme på Amazon Prime, og for helt ærlig så er jeg lei den på video, og lei den på video. Ja, der, flest av dere burde tatt den referansen, hva jeg egentlig mener når jeg sier det. Men jeg så 2 episoder av den i går. Utrolig deilig og enkelt premiss. Her kommer det litt spoiling, men ikke mye. Jeg visste dette her før jeg begynte å se på han, og jeg har ikke ødelagt noe til noe. Men det er en ganske rar ung fyr som har en far som ligger for døden for kreft, og så viser faren hans et bilde av moren og typen, og de har stjålet bilen hans. Og det er en herlig transarm av type Smokey and the Bandit, hvis noen husker de bilfilmene fra 80-tallet, som jeg elsket Smokey and the Bandit. Herregud. Og hvis ikke dere vet hva Smokey and the Bandit er, det er noen kjempeharrige filmer fra jeg tippet tidlig 80-tallet, så kom det. Og det er vel en 2-3 filmer. Det er med Burt Reynolds, og det er med moren til Forrest Gump, Sally Fields, og noen andre herligheter. Hva handlingen var, jeg vet ikke, men de kjørte biler, det kom politi bak dem, de skulle til et annet sted. Jeg vet ikke helt hva de skulle. Det var ikke det som var poenget i de filmene. Men det var noen herlige muskelbiler fra USA, det var kjempeharre, det var sånn Trans Am, en sånn kjempeamerikansk bil med en jævla ørn på panseret. De har lange pansere. Det er vel Pontiac, tror jeg, laget. Jeg vet ikke om det er Chevrolet, jeg vet ikke helt. Men det er det, altså, hvis du får en amerikansk bil, den er mer amerikansk enn det. Ja, det går ikke an å bli mer amerikansk enn dette. Og det er en sånn bil han skal hente, og så begynner greiene. Og han er en kompromissløs fyr som hater å se urettferdighet. Så, og det er ultravoldig, og det er det samme som har skrevet Deadpool, som har skrevet manuset. Og vi så 2 episoder i går, helsiken, jeg likte det. Jækla, jeg likte stemningen, jeg likte han hovedrollefyren, selv om det var ingenting likende som jeg nesten, jo det var det, han stod opp for rettferdighet, det er gøy. Og det, nei, det var nydelig, bare se det, kjempegøy. Tror han ble kanslert etter en sesong, men jeg har et håp om at han skal bli refinansiert når Prime tar over. Hvis Prime har kjøpt den inn, faen Prime, der er vassere alle pengene i hele verden. Gi oss noe mer serier. Gi oss noen bedre serier. Jeg har hatt Amazon Prime lenge nå. Og de har hatt The Boys, fantastisk. Beste som noensinne er laget. Det er helt nydelig. Og når jeg sier beste som noensinne er laget, så mener jeg ikke det. Men det er det beste som er laget i den senere tid. Etter Breaking Bad, helt klart det beste. Slå Better Call Saul. Altså, det er helt nydelig. Det er så underholdende og gøy at det er Marvel for voksne. Med et kaldt og kynisk blikk på verden. Jeg elsker alt med det. Alt med det. Og så har de Jack Ryan første sesongen, som er en underholdende, gøy, spion-type serie. Jeg vet han karakteren fra som Harrison Ford har spilt i flere filmer. Ben Affleck har spilt han i en film. Alec Baldwin var opprinnelig han som spilte han i Jakten på Rød Oktober med Sean Connery. En annen film som folk glemte å ramse opp når vi skulle ramse opp filmer Sean Connery var god i. Ikke kjims av Sean, han var fet han. Det var noen som kjimset. Hva annet enn James Bond har han gjort? Masse, så hold kjeft. Hvis ikke du har peiling, så bare hold kjeft da. Bare shut the fuck up da. Har du sett The Rock? Har du sett The Untouchables? Har du sett Jakten på Rød Oktober? Det er 3 nydelige filmer, så shut the fuck up da. Ikke sleng drit om Sean.
Sean the Man, det var kul han. Jack Ryan første sesong, kjempegøy. Det er jo spennende, det er jo 24 liksom. 24 er jo gøy, det er jo gøy, det er action. Sånn, totalt urealistisk, helt tullete. Ingen dopøser, ingenting, ingen kaffe, ingenting. Bare våken hele tiden. Og han knakk heroinabstinensene på 3 timer. Jeg tror ikke det tar så kort tid det. Jeg tror det er verre å komme seg av heroin enn 3 timer med intens jakt etter terrorister. Jeg tror ikke det er den beste medisin. Og skal du kikke heroin? Vet du hva? Sign opp for Kripos. Så bare hiver du det på den hotteste saken, ja. Den som er mest tidspress. Glemmer heroin. Den går ut av kroppen på et par timer. Går fint av det. Kanskje du til og med løser mål. Det er ingen som har sagt det noensinne til en narkoman. Jack Ryan, andre sesongen, jeg tror jeg snakket om før, det er det dummeste noensinne. Altså, en serie som har vært så bra i første sesong og så dårlig i andre sesong, jeg tror jeg aldri historien noensinne har sett. Det var bare, det gikk fra ternekast sterk 4, kanskje 5 til og med, til fucking ternekast diarré. Helvete, det var ikke terninger, det var med en slapp saus, så du kastet ut over bordet, det ble ingenting, det var helt jævlig. Nei, det er det verste jeg har sett. Men Wayne anbefaler jeg, den synes det var jævlig gøy. Og så ser jeg på dette, jeg burde ikke snakke om dette, jeg angrer på det, men det er et eller annet program som er så jævla weird, og jeg liker veldig godt gameshows. Jeg elsker gameshows, og det er for lite av dem. Det siste gameshowet som jeg følte med på, som var dritfett, det var programmet som heter The Mental Samurai med Rob Love. Jeg laster dette ned, ulovlig selvfølgelig. Leier det på video, så jeg sier. Og det var et rart program. Det var liksom litt mer sånn IQ-oppgaver og huske ting og sånn. Og du føk rundt i sånn her dum maskin som var utviklet av NASA. Det var veldig mye unødvendig. Men det var gøy, for det er et sånn gameshow-program. Jeg liker sånne quiz-programmer. Før der så likte jeg veldig godt det som endte opp med Sturle Berg Johansen, pengene på bordet, tror jeg det er på norsk. Kjempegøy konsept der du begynner med 2 millioner, og så legger du det på alternativer, så kan ikke du legge det på alle, du må alltid la ett alternativ være åpent, og så slipper de luker ned. Og det var så gøy på amerikansk, det var så. Men så gjorde de en feil. De gjorde en feil, for de spurte spørsmål, og så var det feil svar som var riktig. Så du bare raknet, hele programmet raknet. Men nå ser jeg på programmet som heter The Wall, der konseptet er at du svarer riktig på ting, og så har du sånne baller som slippes ned. Og vet du de der ballene som slippes ned, og det er sånne spikere nedover hele veien, det er litt en type sånn japansk spillautomat fra 70-tallet. Men masse sånne spikere som stikker ut, og så faller det baller, så kan de gå ned i forskjellige hull på bunnen. Og noen hull er verdt veldig mye penger, og noen hull er verdt 0 penger. Sånn, det er sånn du vinner penger da. Du må svare riktig på spørsmål, og så faller baller nedover. Og så treffer de ned i sånn 250 000 eller 10 dollar. Og hvis du svarer feil, så blir ballen rød, og så faller de ned i 250 000, så mister du 250 000. Og det er veldig mye penger i spill, og så er det veldig mye tap. Og den veggen er, det heter The Wall. Og hvis du kunne skjønne noen ting av hva jeg forklarte nå, så skjønner jeg det godt. For jeg skjønner ikke, jeg mister troen på programmet. Jeg skjønner ikke mitt eget program engang nå. Men i hvert fall, det går liksom på hell da. I koffertas så bare går det på flaks. Svarer du riktig, så kan du være heldig, så kan du vinne masse penger, så kan du være uheldig på at du vinner veldig lite. Og svarer du feil, så kan ballen bli rød, og da hvis han treffer ned i hull som er verdt mye, så mister du tilsvarende penger. Og så innimellom så har de sånn gratis, uten at du svarer på noe, så faller det masse baller ned, og så er det tilsvarende med røde baller. Så det er liksom, du må svare riktig samtidig som du har mye flaks. Og det er den mest rasistiske veggen. Men de kaller det bare The Wall. Og hver gang det er noen som er svarte, så har de bare så ekstremt uflaks. At det er helt latterlig. Og så kommer det en eller annen husmor, hvit husmor fra Suburbia. Alle, veldig, sånn, alle som spiller der, alle som er med, er blitt valgt ut for det er ganske bra folk. Men noen av dem er så sinnssykt bra. De har, liksom, de har 13 fosterbarn, de jobber kun for, og de er brandmenn på fritiden, og om natten så er de leger. De jobber 24 timer av døgnet, og alle pengene de tjener gir de til blinde. Altså, de er bare sånn helt fantastiske folk. Det var noen som var prester, de hadde befrastålet alle instrumentene sine. De var bare de, og alle de som gjør mest, de som har minst, de har minst penger, og de gjør mest for andre. De har alltid uflaks på denne veggen.
nesten utelukkende de som har flaks, er folk som gjør det, som har det ganske bra. Du ser på det at ja, du driver med litt sånn frivillighet, og du gir litt penger til barn, men du lever også i et svært hus alene nå for barna dine voksne. Du har en enorm hage. Du en millionær i dollar. Du en dollarmillionær. Du trenger ikke masse penger. Og jeg angrer på at jeg begynte å snakke om det, for det alt for internt og inn i mitt hode, så det er kun meg som synes dette er underholdet. Jeg trekker meg tilbake. Dette burde jo klippes vekk, for å være helt ærlig. Jeg tror jeg tar det med på Patreon, men dette burde kanskje klippes vekk fra den vanlige. Dette er for dårlig. Så jeg skjønner ikke hvorfor jeg skal gi det til Patreon. Fordi at de betaler meg, så skal de få det dårligste av det dårlige. Nå angrer jeg veldig på de siste 5 minuttene av denne episoden. Jeg beklager, jeg legger meg flat. Men for dere som er interessert, finn The Wall. Jeg anbefaler også å se på Shark Tank. Kjempegøy. Dette er sånne sære serier som er så gøye. Beklager det. Men jeg skjønner ikke hvorfor folk foretrekker norsk TV. Noen ting, ja, Skam var veldig bra, Norskish, jeg har sett et par episoder, kjempebra, Unge Lovene, en bra dramaserie, den her Førstegangstjenesten, ja, selvfølgelig, Parterapi, det er mye bra på norsk brille, alt det der, men at folk ser på denne maskotten, eller hva faen det heter, maskefjes, eller hva faen det. De lager dette programmet i USA, og du finner det på nettet. Se det heller der. Det er større stjerner, det er større premie, alt er større, og det er mye bedre produsert. Det er som å se på Ungkaren i stedet for The Bachelor. Se nå på The Bachelor. Er du klar over så god de er til å lage TV? Det er det USA kan. Det er å lage TV. De er jævla gode. Ta skjerp dere. Det er mye bra norsk, ja. Men ikke se på det som er middelmådig på norsk. Se det på amerikansk. Og Familien Lykke. Altså, skal du se en dårlig serie, så se heller Big Bang Theory. Det er i hvert fall gjennomført, og dårlig selvfølgelig, men det er i hvert fall gjennomført. Det trekker jeg tilbake. Skal du se en så dårlig serie, så kan du like å se Familien Lykke, for det, den er på kurven at han har gått forbi dårlig og helt for jævlig til å faen meg gøy igjen. Helsingen. Men jeg gir meg der, jeg beklager mye, men ikke alt. Jeg står inne for 80% av denne episoden. Hvis dere har lyst til å støtte meg, dårlig å komme med reklame for det nå, men jeg har en Patreon, jeg legger ut ting der hele tiden. Det kommer mer bodshow. Forhåpentligvis, jeg skal prøve å få noe bak. Facebook har en sånn strømbetalingsgreie. Jeg skal ha noen sånn julespesial eller to med bodshow. Der skal kanskje få noen gjester i boden. Så det kanskje jeg skal ta litt betaling for. Håper dere støtter meg der. Og vi jobber med å få showet på kino. Det var premiere nå 14. november. Det er så jævlig. Det skulle være neste lørdag. Det skulle være alkoholservering. Helvete, det skulle vært en greie. Ja, det er en greie på gang. Og så blir det ødelagt av fadderuken på Norges Handelshøyskole, så rektoren fortsatt ikke har unnskyldt personen til meg for. Helvete! Det var skuffende, altså. Men forhåpentligvis så roer korona seg ned. Nå må vi alle roe oss ned. Vi må være mindre sosial. Vi kommer til å stenge ned sannsynligvis klubbdriften nå fremover. Selv om det er det rare signalet. Vi får ikke gå ut, ikke være sosial med dere som har show. Ha så mye show som mulig. Derfor dere støtter. Det er det som er signalet, så det er veldig sånn, skal vi ikke ha show og få 0 kroner, eller skal vi ha show og faktisk få masse penger? For det, hvis insentivet er å få penger for å ha show, mens dere sier, men ikke gå ut, så er det litt sånn, ja, men vi kan ha show for 0, vi streamer det til og med på fredag, vi kan bare ha show for en tom sal, hvis vi får fucking 30 000 for det. Helvete heller, er det kun Kurt som skal sitte der med statsstøtte? Men nå kommer min familie hjem. De har vært ute med boller til morfar. For jeg har bakt kanelsnurrer. Skal du noen gang bake noe? Bak kanelsnurrer. Gå inn på Trines matblogg, finn kanelsnurren hennes der. Ha heller mer enn mindre smør i, men ikke for mye, for da blir det sikkert klissete. Men jeg hadde liksom et par gram ekstra. Å, helvete! I Bergen har vi noe som heter skillingsboller. Dette her pisser på skillingsboller. Kanelsnurr, så dette her er, det er helt nydelig. Bare gå inn der og bak dem en gang, det er det beste noensinne.
Men nå kommer de tilbake igjen. Vi skal ha faktisk pisse kan du også. Og denne episoden er sponset av ingen. Men hadde jeg vært sponset noe, så hadde det vært gøy å være sponset av pizza kan du også. For jeg snakker mye om det. Og da skylder vi faktisk penger av pizza kan du også. Eller Stranda, eller Stabbur er det vel det som eier der, vet du faen. Yes, da gir vi oss der. Vi, det blir utsatt Erik Holtvedt, men det har du kanskje fått med deg. Han spør om, tror jeg, hat og ærlighet kommer 14. november. Vi blir utsatt på grunn av koronatiltak, så la oss håpe at det kommer i begynnelsen av desember. Det ser i hvert fall bra ut, og så er vi nødt til å gjøre noe, for det er med en Michael Jackson-sang, så der må vi, det, de sa nei, så... Så det må vi klippe ut og gjøre noe greier med. Så håper at det blir kult. Og så snakkes vi fremover. Jeg elsker alle. Følg med på Botshow når det kommer. Følg med på Facebook-siden min, Twitter, Instagram, TikTok, alt det der. Ha det!